Dirigenter, statsråder og landsmøter. Vi står nå før et lokalvalg og fylkestingvalg. Det som betyr noe er hvor vi som lokalt, hvor lokale politikere kan klare å levere. Det handler om distriktene. Rogaland er et stort fylke for pelsdyrnæringen. For oss er det ikke greit at denne næringen legges ned. Men når regjeringen nå har besluttet å avvikle pelsdyrnæringen, må vi i hvert fall sørge for at de som mister livsgrunnlaget sitt, får en god kompensasjon. Det er viktig med en avklaring. Vi kan ikke la dem leve i uvisse. Fremskrittspartiet må stå på for at vi får en snarlig avklaring og en god kompensasjon. Landsmøte. Det er viktig å ha tjenester der folk bor, og ikke sentralisere det bort, men tilpasse framtidens teknologi. Et eksempel er at Statens vegvesen er i omstilling, som betyr at det endrer tjenestene. Det foreslås nå å nedlegge flere trafikkstasjoner, blant annet Eigersund, som jeg er oppvokst i. Det er viktig at de lokale tilbudene, som eksempelvis førerkortopplæring, blir opprettholdt. Denne saken skal snart behandles i Stortinget. Vi som parti kan ikke godta at tjenestetilbudene forsvinner i distriktene. Vi må huske det at vi har store avstander i Distrikt-Norge. Vi må ikke påføre næringslivet eller folk flest mer reise og tidsbruk enn nødvendig. Infrastrukturen er livsnerven i samfunnet vårt. Med Fremskrittspartiet i regjering har vi sørget for at det satses på tog i sentrale strøk, vedlikeholds etter slepet på veiene blitt redusert, og nye hovedveier planlegges og bygges i rekordfart. God infrastruktur med gode tilførselsveier til havn er viktig for å få mer gods på kjøl. Et godt eksempel på dette er ny Eigerøy bru i Eigersund, som Fremskrittspartiet i regjering sørger for å komme inn i Nasjonal transportplan. Fullfinansiert uten bompenger. Dette viser handlekraft. Kjære landsmøte, det er viktig å huske på at Norge er mer enn Oslo. Folk flest bor i distriktene. Folk flest bor i kommuner som er mindre enn Oslo. Folk flest er faktisk avhengig av bilen i hverdagen. Det er vi som parti må fortsatt legge til rette for dette. Takk for oppmerksomheten.